time of the year you've been told something magic that never gets old. When the stars are more clear and the air is cold, and you see it all over the place. Drowning glitter puts a smile on your face. So light up a candle and let it be days of grace. So happy Christmas, it's time again. Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Guro. Det Vlogmas fortsatt. Ikke mange dager igjen nå. Dette årets siste DIY. I år så har jeg virkelig fått øya opp for alt man kan lage selv, med tanke på at jeg har begynt å sy, og har blitt litt mer eventyrlysten når det gjelder ting å lage selv. Og jeg har hatt et bilde lagret på Pinterest, i hvert fall i 3 år nå, av det jeg har valgt å kalle pynteski. Dere kjenner meg og vet at altså, jeg var ikke en av de nordmennene som ble født med ski på beina. Det er sikkert og visst. Jeg prøvde å lære meg ski når jeg var liten. Slalomski gikk greit. Jeg vet ikke hvor mye jeg svingte, men jeg klarte å stå fra toppen av bakken og ned bakken i hvert fall. Langrennsski har jeg aldri fått taket på. Jeg ligger og sitter mer på rumpa enn jeg står på skia. Det betyr jo ikke at jeg ikke kan bruke skia likevel. I år så var jeg såpass heldig og fikk tak i et par ski. Det har på en måte vært det som har stoppet meg de tidlige årene, er at jeg har ikke kommet over noen ski jeg kan bruke. Og i år så kontaktet jeg Fretex, og de hadde masse ski, men jeg snakket med dem på Instagram og sa det at jeg var på jakt etter noen ski, og så fikk jeg beskjed om å komme ned i butikken, for de hadde et sånn sesonglager som jeg kunne se om jeg fant noen ski. Men jeg gikk ned der, så det var rett før Halloween, så hun som jobbet i butikken, der fikk jeg beskjed om at før de hadde fått tatt bort Halloween og sånn, da så var det ikke mulig å se på skia. Og så tenkte jeg, nei vel, da venter jeg. Og så ventet jeg og ventet, og så på en måte gikk det litt i glemmeboka, men så kom svigerfar til unnsetning, vet du. For han hadde et par gamle ski jeg kunne få. Selv om det ikke er helt like ski det som blir på bildet, så tror jeg fortsatt at det blir veldig, veldig fint. Det du trenger er jo et par ski da, og det har jeg fått tak i. For at vi skal kunne male det, så må vi også pusse dem litt. Så jeg har fått, hva heter det her? Pussepapir? Sandpapir heter det. Det har jeg fått av Petter. Og så har vi da malinga vi skal bruke. Kjøpte jeg på hobbybutikken på Rygge Storsenter. Tror han heter Hobby et eller annet, men det er innenfor Panduro og sånn. De selger en del ting derfra. Og dette er da Vintage Matte Outdoor Paint i fargen Antique Red. Det skal jo stå ute. Først så jeg på en annen rødfarge de hadde, men den var de tomme for. Og så jeg tilfeldigvis den her, og så leste jeg da at det var Outdoor Paint. Så tenkte jeg, Guro, det er jo det du må bruke. Det er 500 ml. Og jeg kommer nok ikke til å bruke alt det på skia. På grunn av at jeg skal male, så har jeg også vært på Fargerike og kjøpt meg en malekost. For å pynte opp disse skia, for vi skal gjøre mer enn å bare male dem. Rundt så skal vi ha litt bånd. Jeg har kjøpt et sølvbånd på Søstrene Grene. Og så i Vlogmas-posen her hos Pia, så fant jeg også dette båndet her, som er et rødt bånd. Men så henger det masse sånne fine sånne stjerner, strømper, trær ned av båndet. Så jeg skal se om jeg får brukt det også. Selve pynten så kjøpte jeg 160 cm med granbar-gelander på Clas Ohlson. Det er jo da selvfølgelig fake. Jeg ville ha fake fordi at jeg ville at jeg skulle slippe å binde opp og pynte det her år etter år. Hvis du har lyst på ekte, så er jo det sikkert, la meg gjette, litt finere. Men da må du også putte nytt hvert år da. Jeg har også kjøpt et stråhjerte på Clas Ohlson, som jeg skal se om jeg skal bruke. Det er ikke helt sikkert, så vi får se hva jeg finner ut av når jeg får gjort klart skia. Det er det planen er. Det første jeg må gjøre er jo å pusse skia. Da har jeg et sandpapir, som sagt. Hvis man har en sånn pussemaskin, så ville jo det gått mye fortere. Jeg tror mamma har det, men jeg har ikke rotet meg til å spørre henne og få tak igjen, så jeg gjør det for hånd. Det kan være lurt å enten pusse ute, men hvis du skal pusse inne, så lønner det seg å ha noe underlag på det, så du ikke strør sånn spon overalt. Jeg vet ikke om det heter spon en gang, det var bare noe jeg tenkte meg opp i hodet mitt, så hvis jeg sier feil, så fint. I hvert fall, vi må jo pusse godt fordi at malingen skal sitte, og de skia jeg har, de er sånn glatte, sånn langrennsski-type. Hvis du har gamle treski, som jeg tror nok er det som er brukt på bildet, så er det ikke sikkert du trenger å pusse så veldig mye. Det kan jo være greit at malingen sitter, så derfor så pusser jeg litt grann. Jeg skal ikke pusse så veldig mye, det er bare for å gjøre overflatene litt jobba med, sånn at malingen sitter. Og så tenker jeg at vi kommer nok til å trenge i hvert fall 2 eller 3 strøk på skia for at malingen ordentlig skal dekke, og at det skal bli fint og jevnt.
Det er på tide å male skia. Jeg har satt meg godt til rette i gangen til Pia. Jeg har faktisk malt den ene skien bare for å sjekke hvordan det ble. Og for det første så synes jeg fargen er kjempefin, og for det andre så dekka det også veldig fint på skia. Nå har jeg malt den ene skia helt, og mens jeg tok sidene så lot jeg liksom da toppen, la oss kalle det, tørke litt. Og så når jeg hadde gjort sidene, så tok jeg og malte en gang til på hele skia. Og det dekka veldig bra som andre strøk. Og så gikk jeg over siden igjen. Jeg tror jeg kommer til å ta et tredje strøk bare for å forsikre meg at all skrift og sånn er helt dekka over. Men det ser veldig bra ut. Igjen, en fantastisk fin farge. På boksen så står det at malingen er støvtørt etter 15 minutter. Og etter en time så er det klart for et nytt strøk. Nå har jeg juksa litt, men hvorfor ikke? Så nå maler jeg også andre skinn, og så lar vi ligge en time. Og så ser jeg da om jeg trenger et strøk til. Hvis ikke så maler jeg baksiden av skinn. Og etter 24 timer så er de helt tørre. Det står også at du bør male inne. Hvis ikke det er over 10 grader ute, og det er det jo helt klart ikke nå. Det lukter absolutt ikke noe maling her, så den har ikke noe lukt. Og det er jo veldig fint. Skia er ferdig malt. Forsiden av skia ga jeg 3 strøk. Baksiden ga jeg 2. Det holdt lenge. Jeg synes fargen er så fantastisk fin, at jeg har sånn, hva annet kan jeg male i den fargen her? Nå har jeg denne glandertingen med granbar, som jeg skal få festet foran her på noen måte. Går jo litt sånn i ring, så jeg lurer på om jeg liksom skal få tvistet den litt sånn. Passe de endene sånn. Og så knyte den på foran. Må jeg bare dandere de bladene, så ikke så veldig mye av den der tråden sin. Så da kan det hende at Pia må komme og hjelpe meg å holde litt. Være litt assistent, rett og slett. Hvis du holder den foran der. Det sølvbåndet her. Jeg tar et par ganger rundt, tenker jeg. Så har du dette hjertet, da. Det ble fint! Kan du ikke bare bruke da de to her, kunne fått den inni der, sånn at du slipper å ha den over? Jeg har litt negler, så jeg kan prøve å hjelpe deg. Jeg tror du må holde hjertet for meg. Ja. Teamwork! Hvis jeg løfter opp det, da. For hvis du nå klipper av de, så synes jeg ikke faktisk det her hopper så ille, tror jeg. Men synes du ikke det skal være litt mer bånd på her? Jeg vet ikke om jeg synes du trenger det, men du må jo velge det her selv, Gud. Det er din greie, men jeg synes egentlig det der er veldig stilig. Jeg bare prøver å se om jeg vil ha noe mer. Jeg hadde egentlig ønsket jeg kunne fått litt igjen sølv til å synes. Ja, kom hjem meg litt igjen. Hvis du holder i midten der. Hvis noen har et tips om hvordan man lager fine sløyfer. Du må bruke ganske stivt bånd for å få sløyfer som står av seg selv, så jeg tror det er litt av problemet. Jeg vet ikke hva jeg synes om det der. Hvis jeg skal få lov til å si meningen min, så synes jeg det var finere uten båndet. Da tar vi av det båndet igjen. Holder det sånn? Jeg synes det, for det der er det jeg forbinder med utepynt. Ja, det trengs kanskje ikke noe mer. Nei, vet du hva? Jeg tror jeg er fornøyd med den, ja, altså. Da var pynteskia ferdig, og det jeg kan si er at forventer dere mange sånne DIY-greier fra Pinterest fremover, for jeg har fått litt sånn, ikke inspirasjon, men jeg har blitt bitt av basillen, og jeg synes det er kjempegøy å prøve meg litt frem og se hva jeg kan få til selv. Da er det jo veldig kjekt å ha en mann som har litt verktøy og sånn, da, sånn at jeg slipper å sitte med limpistol og sånne ting hele tiden. For det går fint for noen ting, men litt større ting er det litt vanskelig. Jeg har planlagt et par DIYs til som jeg har lyst til å lage neste år, og jeg håper at jeg får det til. Igjen, jeg synes det er kjempegøy, og har veldig da lyst til å dele det med dere. Så tusen takk for at dere ble med på denne skituren. Kom tilbake i morgen for en ny Vlogmas og Vlogmas-video. Nå er det snart slutt. Nå er det snart julaften. Hvor har desember blitt da? Men uansett, det kommer flere videoer i morgen. Så tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!